Jeg håper dere kan høre meg. Og så veldig glad for at jeg ble invitert. Ja, det er ikke jeg som har valgt titlen egentlig. Jeg synes det gjør det nå at det ligger søppel på bunn. Den der er ikke helt enkel å svare på, men jeg skal nå prøve. Det jeg vil snakke om her nå er en sammenstilling av alt søppel eller avfall på havbunnen som Mariano da har kunnet dokumentere siden tidenes morgen, og jeg tror at Terje fortalte mye om tidenes morgen, så dere vet hvor lenge vi har holdt på. Og det har helt for nylig blitt publisert. Og det gikk litt hurtig i svingene. Vi trodde faktisk ikke at en referiprosess kunne gå så hurtig, så det sier noe om hvor travelt man har. Altså, søppel er jo da et kjempestort internasjonalt problem. Og mye fokus har da vært på det man ser, det som samles i store gyre langt til havs, eller det som kommer inn på badestrendene våre. Men det jeg da skal snakke om her og nå, det er det som ligger ute av øye og ute av sinn, altså på havets bunn. Og da er det disse her to publikasjonene. Denne her hadde vi gleden av å ha benytte kraftig når vi skulle se på hvordan det ligger an i Norge med søppel på havbunnen. Det er da et studie fra 2014 om søppel i Europa på havets bunn. Og som dere ser så var det veldig tomt her oppe altså. Og så har vi da hva vi har i Mariano å bringe til torgs. Og det var jo forferdelig kjekt å plutselig kunne sitte og trekke linjene som man kan se i et så stort omfang av prøver. Og så skal jeg jo da si noe om metodikken vi bruker i Mariano, og da har vi prøvd å holde oss til Osberg sine kategorier, som dere ser her. Det er ikke alltid så lett på havets bunn og med video å skille mellom disse kategorier, men Osberg-kategoriene er da keramikk og glass, metall, tre, stoff eller tøy, papir, og hard og myk plastikk, vel, å se det på en video er ikke så lett alltid, og fiskeredskaper. Og så har vi videre da delt inn i om det er veier, garn, line, og så har vi annetposten som ofte kan bli litt stor da. Og her på bildene har dere da eksempel på ulike søppelkategorier, og det er en del fiskere som kaster en handske på havets bunn, og vi kan jo da plukke den opp, kanskje. Og garen i habitater som stikker opp fra bunnen, og så videre. Ja, hvordan skal man kvantifisere søppel? Vi har jo kategoriene da, som jeg nevnte, og vi prøver på å holde oss til Osberg sine kategorier av sammenligningsgrunn, som sammenligningsgrunnlag. Men skal man da telle, eller skal man veie? Og begge ting er problematiskt, fordi at hvis man bare teller antall, så vet jo alle dette her at vi snakker jo nå mer til og med om mikroplastikk, og da har vi uendelig antall fra at det var en stor bit, så ble det vanvittig mange. Sånn at plastikk og glass har en tendens å gå i små biter, og det er et problem når man skal kvantifisere bare basert på antall. Men når man noterer vekta, så vil jo en kjempestor plastikkanne veie relativt lite sammenlignet med samme volum i metall. Sånn at begge metodene har store muligheter for å gi lite sammenligningsbare data. Og EUs havdirektiv har faktisk sagt at det skal telles. Og det er nettopp på den grunnen. Men det er da for EUs havdirektiv man sier. Og så sier man også, man anbefaler at man registrerer vekt. Og selvfølgelig bør man ha begge for å forstå litt grann hva dette her, hvor mye søppel det er. Man må både ha vekt og antall. Så det dere ser i denne tabellen her, det er altså totalmaterialet fra Mariano vi har haft og kunnet disponere når vi har gjort dette studiet. Altså 1778 videoer. Litt ujevnt fordelt i de to havområdene, Barentshavet og Norskehavet, men arealet vi har sett på i Barentshavet er jo da større. Sånn at egentlig så er det vel omtrent representativt i antall videoer når vi ser per areal. Så har vi da, for å kunne sammenligne, så har vi konvertert antall
På video kan vi ikke veie, det er jo bare noe vi ser, vi har ikke vært nede og plukket det opp. Og for å da kunne gå fra antall til vekt, oi, nå skal vi se her, der kommer jeg litt bort en knapp, så har vi da brukt disse konverteringstallene for de ulike typer av søppel. Det er selvfølgelig også en stor usikkerhet der, men ja, med den forutsetningen at plastikk veier mindre enn metall for eksempel. Og så da, det var liksom grunnlaget for vårt studie da. Vi har talt plastikk, og vi har kategorisert det på våre videoer, og der hvor vi har villet sammenligne rent om til vekt. Dette er oversikt over total datapunktsettet, fordelt på de to havområdene. Her er avstand fra kyst. Vi ser tydelig at, ja, med økende avstand den veien, vi ser da at det er mer søppel jo nærmere kyst man er, eller avfall på havets bunn. Men vi ser jo også klart at det er noen megastore tall for Norskehavet nærme kyst. Disse her hjelpelinjene som ligger inne her, det er altså definisjoner som var brukt i det paperet jeg snakket om, om søppel i Europa, hvor høyt antall er mer enn 2000 søppelobservasjoner, eller antall søppel per kvadratkilometer. Og det er jo kanskje interessant da, å se denne fordelingen, at vi har, selv i Barentshavet, 0,7% av observasjonene er kategori høy, sammen med europeisk målestokk. Og så ligger tre i gjennomsnitt, men faktisk også da, altså, så er da 23% ned forbi. Og der ser vi også at høy verdi i Barentshavet er atskillig lavere, altså den høyeste verdien på 4400 er atskillig lavere enn høy verdi i Norskehavet. Jeg burde snu med andre veien, og det er bare her jeg peker. Sånn at de tallene her er vel egentlig ganske megetsigende. Vi har ikke pristine forhold i norske farvann som vi skulle tro var pristine. Grunnen til at det er 23 at dette ikke blir 100 samlet, er jo selvfølgelig at vi har masse med nullobservasjoner også, ikke sant? Så det sier jo egentlig også, hvis dere legger det sammen her, så ser dere at ca. 26% av observasjonene i Barentshavet hadde søppel. Og da i Norskehavet er det bittelitt høyere. Om vi da ser på fordelingen av søppel, så viser disse boblene tetthet. Og her ser dere da at det er noen områder med mørke store bobler hvor det er veldig mye søppel på havets bunn eller avfall. Vi har brukt disse tallene, totaltallene for arealene her, til å regne ut mengde for hele området. Sånne beregninger er jo alltid veldig usikre. Og for å forstå hvordan man faktisk kan få en større verdi for Barentshavet, så igjen så er det jo arealet. Så det denne figuren viser her er jo egentlig at til grunnlag for å multiplisere opp til hvor mye søppel vi egentlig kan estimere for området, så brukte vi da dette arealet, og så brukte vi den verdien. Det var ikke et overestimat, vi brukte offshore-verdien. Vi brukte altså ikke de her virkelig tette mengdene, men vi brukte hva snitt var per areal i åpent hav. Og for Norskehavet så er dette tallene, og da basert på dette stykket her av mitt norsk sokkel, fordi det er der vi har målepunkter, og det ville være relevant. Og her har vi da europeisk bakgrunnsverdi for kontinentalsokler i Europa. Og det er ikke mye å skryte av. Vi ligger omtrent der vi skulle ligge, hvis vi sier at vi har like mye forsøpling av havbunn som andre steder i verden. Så har vi sett litt på fordeling med dyp. Og her er det både oppgitt antall og vekt. Vel å merke, vi har ikke målt vekt, vi har estimert vekt. Og det vi ser da her er jo at igjen så er det jo ekstremverdier i kyst. De sorte barene her, eller kolonnene, det er da Barentshavet, og de grå er Norskehavet. Og vi ser jo her for eksempel at det er
ganske mye i Barentshavet når vi kommer i dypere områder. Dette er jo da en bias i forhold til at vi har vært i Blakesdype og andre dype canyons oppe i Barentshavet. Og som sagt, det er den største mengde kyst, og så har vi en indikasjon da at det er en topp på dypere farvann, de vil være ute på skråningen. Og, sånn at det er ikke sånn at jo grunnere det er, jo mer søppel er det, men det ser ut for at søppel samles opp i visse terrengtyper og på visse dyp. Her er worst cases, hvor vi har sett absolutt de største mengdene. Da vil jeg også si at sånne tall her er jo usikre på den måten at hvis man bruker sin verste video, sitt verste videotransekt til å regne ut snittverdi per areal, så får man veldig høye verdier. Og det vil jo da bli disse her verdiene vi så på en 11.000-12.000 enheter per kvadratkilometer. Det vi har gjort her, det er at vi har slått sammen alle videoer fra et område med mye søppel. Så disse her observasjonene her baserer seg på ca. 5 videoer. Og her er det da en veldig, veldig høy forekomst utenfor Møre. Og så ser vi da også at ellers Sveinsgrunnen og fordypningen i rennene rundt Sveinsgrunnen og Sularevet. Til sammenligning så gjorde Bergman og Klages en undersøkelse utenfor Svalbard på veldig dypt vann. Og her er deres verdier den gangen. Sånn at jo, det er ganske mange målinger som ligger i områder som har i kategori høy søppel- eller avfallsbelastning. Og så ser vi her for midlere, og det er de ulike stedene hvor vi har dokumentert det. Så det er hotspots, eller det sier man ikke, for det er et positivt uttrykk, men worst cases da. Så har vi da sett på hvordan søppelet er sammensatt. Og det er jo interessant da, at så mye her dreier seg om fiskerirelatert søppel eller avfall. Plastikk ligger faktisk her. Her har vi måttet kutte den søylen. Og de grå er kyst, og åpent hav er da de sorte søylene. Og det man ser da er at det er mer keramikk og plastikk i kystområdene. Og der blir da relativt sett fiskerirelatert avfall av større betydelse når man kommer ut til havs. Det er kjent at mye samles i dypere strukturer i havet, at det liksom er en transport eller utglidning av tyngre søppel ned til dypere strukturer på havets bunn. Og det viste også denne her Fam et al.-publikasjonen fra 2014, at ikke minst dyphavsraviner og dype daler mellom banker, der samles det avfall. Og det har vi også funnet. Altså, her ligger jo da fjordene med sine verdier. Altså, dette her er da mengde observert avfall per kvadratkilometer i de ulike landskapselementene. Fjord, desidert høyest, men så kommer de marine gjel, som jo der er norsk for canyons. Og jeg har da med stjerne markert noen typer, landskapstyper hvor vi har funnet en hel del søppel. Marin dal, det er altså denne typen av fordypninger mellom banker. Og så er det noe som geologene kaller strandflat. Jeg regner med at det historisk var strandområder. Her har vi også, det er også en kategori vi har funnet mye avfall i. Men som dere ser også, fishing gear, altså fiskerelatert avfall, det topper. Og så kommer da dessverre en hel del uspesifisert, som blir det gjerne når man ser det og ikke tar i det. Og så nede her har vi da uspesifisert. Yep.
Så oppsummering da av resultatene her. Ser dere da grovt hva vi har sett i Barentshavet. Samlet 70 000 tonn, estimert vekt. Observert, basert på observasjonene, over 100 millioner enheter avfall. Og 27% av videoene vi har tatt inntil nå, har da søppelregistreringer. Bakgrunnsverdien basert på hele datasettet, 230 søppelenheter per kvadratkilometer. Og noen ekstremt med høye verdier, nærme kyst og i enkelte landskapstyper. Og det er jo da det vi har kunnet dokumentere, hvordan søppel hopes opp. Men så kommer vi til det her litt tricky spørsmålet, gjør det noe? Og ja, det er faktisk veldig vanskelig å vurdere skaden. I Europa snakker man om seafloor integrity, eller havbunnsintegritet. Når man tilfører avfall til havbunnen, så tilfører man i hvert fall et nytt substrat, og ofte blir det en hard overflate på en bløt bunn. Så man tilfører noe som i neste omgang gjør at det oppstår et nytt samfunn. Og for så vidt også en ren hard overflate, som gir altså mer plass til dyr hvis det var en havbunn fra før. Giftig søppel trenger jeg kanskje ikke si noe om, selvfølgelig gjør det noe når man tilfører gift til systemet. Men garn og liner og annet plastikkpose, ting som fester seg i levende organismer, vil være negativt for deres overlevelse. Muligens kan det slite på bunndyr når søppel transporteres langs bunn. Gamle garn vil da kunne forårsake spøkelsesfiskerier. Og over tid så vil vel all plastikk, inkludert nylongarn, bli mikroplastikk. Siste slide. Hva skal vi gjøre? Jeg vil også bare si det at det vi ser på havbunnen, vi kan ikke si hvor lenge det har ligget der, om det er nytt eller gammelt. Det er mye av det er sikkert gamle synder. Opprensking, sånn som Fiskeridirektoratet til dels gjør, det er ikke uproblematisk. Hvis garn, liner sitter fast i levende organismer på bunn, så tar man faktisk med seg det av revet som satt fast i. Så forebygging er jo alltid det beste. Få til gode mottak for utkjente fiskeredskaper og annet søppel fra båthavn, i båthavnene våre. Kildesortering selvfølgelig. Men også noe man har jobbet med i det siste, at man går over til mer lettbrytelige materialer, også i fiskeredskap. Og det er jo et veldig bra, veldig bra for fremtiden. Mm. Og jeg vil bare avslutte her da med dette bildet. Det er fra i år, augusttoktet. Og så flott ser det ut på overflaten i Barentshavet når man er ute på Marianetokt. Kan det gjøre. Men som sagt, nå vet vi litt mer om hva som er på bunnen også.